Din egen stil takk for genser. Bare hyggelig. Trenger du? Jeg har masse klær, så jeg skal si fra til deg. Så bra. Det er helt gratis. Helt gratis. Ikke si fra til deg. Så bra, takk. Ja, bare hyggelig. Jeg kunne ikke... Vask dem på 30 grader, så vasker du dem på mer, så krymper de 30 grader. Ja, jeg hadde det litt sånn med Adrian her, så får du ikke tid til å snakke. Ja, men den er det bra. Det er ekte kvarsmin. Det bra. eBay. Ja, eBay bra det. Ja, hvis du ser på merkelappen så det XXL, men det jo ekstra small. Ja, jeg vet det. Det fina, vet du. Ja, jeg vet det. Har god erfaring med de, altså. Ja. Koselig å se deg, Anne-Kari. I måte. Det kjempefin i dag. Kjempefin på hår også. Ja, nyklipp. Ja, kjempefin. Jeg måtte klippe meg litt, da. Ja. Jeg har så langvarig av hår det på her. Hadde du det? Når hadde du det, ja? Nei, jeg har ikke klippet meg på en stund, så da blir det, liksom, det blir litt flatt, da. Så jeg er ikke sånn... Jeg klarer ikke å ha sånn hår, for jeg får ikke noe gul og syre på det. Så da måtte jeg bare prøve å... Få det litt opp. Ja. Ansiktet litt sånn. For at hvis det gjør sånn, ikke sånn, så blir ansiktet mitt så smalt. Jeg må ha litt sånn, så jeg ser litt ansiktet. Ja, bruker du briller? Ja. Hele tiden, eller bare når du leser? Når jeg leser. Når du leser, ja. Jeg bruker briller når jeg ser på TV. Bare når jeg ser på TV. Ja, men jeg kan ikke ha briller hele tiden, for på grunn av at jeg jobber med barn. Ja. Så hvis jeg plutselig får et slag av en som er litt sånn, ja, limset da, ja. Så går jo brillene mine vegge mellom. Ja. Jeg har ikke råd til å betale brillene. Nei. Det er ikke alltid så lett å skjønne hva han prøver å si, men... Nei, sier han mye rart, eller? Ja.
Moi. Altså, vi prøver å få henne til å si farmor, men hun sier mormor. Å, så koselig. Ja. Det koselig. Når hun ute og går tur, så peker hun opp på veien til meg, da skal hun ta mormor. Ja. Uansett om jeg er hjemme eller ikke, så tar hun mormor. Nå prøver jeg å si at mormor er på jobben, du. Nei. Ja, bor rett over skreven. Ja. Så, nå går det både i dag.